Kjører nå bort etter Rema. Her bor han. Geir. Forresten så er Roger som kjører. Du sakta. Nå ser han Per Øyden. Hæ? Hva svarer? Iskegjære, iskedører heter det. Det huset er Iver Petter. Hva heter her og her? Det huset der. Sigurd. Her er barndomsheimen til han Roger. Ja. Petrika. Sikkert heter dette hvert, tror jeg. Dette er... Det er litt som ikke navnet på det. Den er Leif van Gårdsten. Kristenbu, da. Gamle kristenbu, ja. Den er Rolf og... fruen. Og der bor han Harry og han. Harry og Hildur og Hans her. Det er ikke rart hvor rar av de stemmene som sier det. Det er kunstig. Det blir det. Der bor du Perdi. Perdi Hjul. Grimstad. Der er det til damene. Stort da. Og her ser vi Wonderboy. 87. Ja, helt enig. Ja. På film av Giske. Og nå nærmer vi oss Mjeltehaugen fra eldre bronsealder. 1500 og 1000 før Kristus. Bein. Tenk på sånn som fotballkommentatorer og som sitter og jobber hele tiden. Det skal være et bra ordforråd. Det var ferdig å høre hva han sier, han jobber jo hele tiden. Nærmere oss Giske ærverdige gamle kirke. Omkranset av en steingard står der og vitner om en gammel tid. Poetisk. Fint kirke. Men det gamle boken har det påstått at kirka er på høyde med Nidarosdomen. Så du snakker om overdrivet. Skrev av Magnus Genk. Det var en professorbygg i 1915. Det var et foredrag her på Giske. Sist det var i vandring. 1915? 5. august 1915. Det var jo den filmen bak den her. Ja, ja.
radioen? Ja. Vil du mer film da? Ja, ja. Det er 3 timer kassett. Hva er klokka? Jeg skal se den Alexander den Store. Balsjongløren Johansen. Du er ikke full med den. Ja, ja. Ja, ja. Fint vær, mann. Hæ? Fint vær. Pass på Bruno, du.
1000 vandrer også Arnes lojalitet over til den nye herskeren i Norge. Eller herskerne, er det rettere sagt. De to jarlene, Erik og Svein Jarl, sønnene til Håkon Jarl. Da de ble jaget ut av landet i 1015, klarte Arne atter en gang å alliere seg med kongen. Nå var det Olav Tryggvasons tur, det var Olav den heldige. Ja, han ble faktisk en av kongens beste venner. Om dette skriver Snorre. Arne var lendmann mektig og gjev og en av kong Olavs venner. Fra Ørnebakken, byggefeltet, Øygan byggefelt. Her er garen til han Karl Giske. Slopp alle Volvoen, skal du ta talen med sammen? Var det veldig skarlig? Ja, vel. Det var herlig å møte oss og fri menneske. Hele gitt og høyde regnet. Ja. Jeg gleder meg til å ta fatt. Til så begynner jeg. Måndag. Måndag, ja. Gjør det. Hva er det inne i fjordene? Ja, det gjør å fjord ut, da. Ja. Det er ikke det, altså, å få komme seg til Geiler. Det er det jeg drømte om i mange år til. Du har det? Ja. 21 år og... Ja, jeg har aldri likt meg der. Jeg har ikke vært... Hva betyr Hans? Jeg lengter vekk. Jeg er temmelig mange år nå. Det er akkurat for drømmen min oppfylt til å komme ned her om. Jeg var frisk, så jeg aldri var på Geiler i dag. Det var det som gjorde det måtte slutte. Jeg er så lukla menneske i dag, det tømmer jeg ut, at jeg aldri har vært min levedag på. Ja. Det var som en tunge bøs for fotåring. Hva skal vi pusse helt opp, Borten? Ja. Skal vi pusse helt opp? Ja. Slipp på med sertifikat, da. Ja. Nå blir det bare flere på veien til deg, jo. Volda du går? Ja, det var fint. Jeg tog kjøre teoritester. Andre er noen som saurende på at jeg tror det er til. Har ikke løs, jeg løser litt bender så jeg går fram på. Det blir bare verre, bare. Ja, det blir det. Ja, du hadde del timer nå, tror jeg. Ja. Du har hadde del timer. Karl, ja, men ikke der inne. Ja. Langt å reise. Nei. Jeg ligger på hotellet og betaler 140 kroner natt her, for eget rom og dusj og prosess for å ha det bra. Ja, du skulle ha det bil nå når du skal begynne å reise inn i fjordene. Ja, blir jeg ikke lenge sånn i ferdet, tenker jeg. Nei. Håper jeg nå på nå. Nå er det oppkast. Han sa han sjåføren at søndag skulle være så oppe til jul, så han ikke kjører opp, sånn. Det skulle ha gode muligheter, sånn. Jeg vil bare justere litt. Ja. Ja. Men det blir nytt likevel. Helt nytt for meg, altså, likevel. Nytt alt der nå. Det blir nytt på en måte. Ut på først? Ja, har du byttet bildet han kjører med. Ja. Tenk deg sjømannskatt i fjoråret. Ja. Hva du sa i går? Tøffler og sjømannskatt? Ja, så var det en gammel fiskeskip her. En gammel fiskeskip her. Nå sa jeg det med meg, jeg stod der på neste keine der nå. Og da var det lemmen jeg var helt ned med sjøen, og så i sydosten slo opp etter meg. Da var det ikke så gamling og så brukte jeg å spørre meg om det sjømannskatt. For mannskapet gikk i tøffler og sjømannskatt. Hadde du sjømannskatt på kaja? Nei. Men det var ikke en gammel fiskeskip her som spurte meg. Ja. Sånn er du.
borte med den gamle fiskeskipperen. Vi hadde sjømannskap. Så vi hadde seg karrene og bor her. Og så gikk jeg til Tøflund. Men han kom opp i Island, han hadde ikke noe. Helt sykt i denne regelen der, hva? Kjør meg inn i Gjørumfjorden, altså. Kan si, du får ikke kjørskvett på hele vinteren. Og gått der på tegn i alle året kjødrevet her. Ikke hatt noe slags sjømannskap. Kjøper du fort i på ferie på Gjørumfjorden. Da er du kjømerskatt med en gang, og du har gått her i onde. Men det skriver seg ikke heller til 12-13 år, bare. Nei, aldri. Bare fra halv 20 til halv 12, og ikke noe betalt. Det skriver seg til da, bare. Jeg var helt avhengig av det støtt. Aldri, jeg er ikke fri, jeg er ikke noe. Aldri noe fri. Nei, så skriver jeg. Det blir ikke det samme disse plastikkbåtene, du? Det er ikke noe sånn, nei. Lukter etter tjære en gang. Ja, det var en skipper, så lukter jeg med meg. Jeg må ikke se fugle på det. Jeg har deg i sjømannskapet der på fergen nå. Ja. Det var en fiskeskipper, så lukter jeg med meg. Jeg brukte å komme fra Beil og Peter Karaj på fergen. Ja, ja, berømte Bendik Lauritz Balnes. Storskipper, sjømann for sin hals. En som ikke var redd av mørke natt. Stor fisk her. En av de flinkeste skipper. Gått med dekk. Han likte å se disse karrene i hånden når han kom med meg med dette der. For han likte å være til karrene. Var det like som han visste det kunne med dette. Du føler som en fri mann nå da, altså? Ja, herlig. Gleder meg til bunn for 14 dager fri til måned. Den dagen du er fri, så er du lov å gjøre hva du vil. Så du henger til klokka til bestandig. Det er en forferdelig fordel til å slippe gå ut med klokken i forferdelig. For det er godt opp alle karrene med vårt øyne. Vi vil ligge i fjorda hele dagen nå. Hva må regne med det? Harut. Sitter du og venter, Bruno? Nydelig gav dette. Ja. Men du er den andre hunden. Ja. Jeg har ikke vært litt laget mitt igjen. Ja. Åtte stråk på terpentin, rein terpentin, og så begynner jeg da med benarolje rett oppi. Hva er det? Hva er det? Hva er det nå? Jeg regner med reiser nå, du er mann og svar, gå ned, og da er det 14 dager før jeg kommer hjemme. Nei, 2 dager er du. Jeg regner med hele mann og svar, og... Hele måndag blir å vaske ned og male. Kan det sikre at du blir sjøsjuk inne i fjordene med hans? Ja. Ja, du har stått det. Det er jo hva det er for. Du har stått til sjøben før. Han slipper noe der. Jeg er studentblokk. Det ligger på 140 kroner natta. Og der er dusj og klosett og... Kjøkken med kjøleskap. Ja, jeg har aldri hatt det så godt i så der. Jeg gikk stått her kaffe med deg og et bandyra kaffe. Her kaffe i sommertiden på gangen min. Kjøp Bruno, pappa. Kan ikke få noe bøyre ditt da? Pappa, kjøp Bruno da. Jeg tok noe teoritesten nå, men jeg øker på kolossalt på siste halvåret, ikke det sist. Jeg har ikke trott det, jeg øker så voldsomt på. Du tar deg en fest av og til, Ørste, ikke det? Ja, han har fått vært jaget og kjøler her nå.
det, vet du. Thank you.
fiskejerver också där. Alla passar. Thank you.
Filmer, så skal du ikke betale billett. Betal dobbelt, da.